vil ikke overraske meg om Tuva Tronstad i Vanepil er hurtigst første 50. Hun tok jo gullet, overrasket fangen på 50 meter rygg, Tuva Tronstad. Hun var nummer 12 siste år på denne øvelsen, vil helt klart revansjere seg her i år. Og det er vår studente som er antok. Fører feltet når vi passerer første 50. Det er interessant å se hvilken kapasitet hun har på siste 50. Det var vesentlig kortere undervannsarbeid. Veldig bra undervannsarbeid i starten. Andre vendingen, vesentlig kortere. Litt klassisk på jenten i ung alder. Undervannsarbeidet blir avkortet vending for vending, men holder vel samme nivået på siste vendingen, Tuva Tronstad. Sitter en standard nå, vinner dette heatet, kører helt inn på 1.05.36, og det er en glimrende tid.